Vi ser til deg som er interesse for helsefremjende og forebyggende arbeid. Vi er nemlig på jakt etter en kommunepsykolog som er trygg nok til å gjøre en skillnad for barn og unge på deres arena i Herøy kommune. Vi legger vekt på tverrfaglig samarbeid og rask psykisk helsehjelp. Du skal være lett å nå og ha kunnskap som gir god mental helse for barn og unge du får ansvar for. Vi vil styrke skole, foreldre og barnehage, i tillegg til frivillige som gjennom idrett og kultur er med og gir barn og unge utvikling og vekst. Her trenger vi ditt psykologfaglige blikk. Vi er et aktivt og engasjerende fagmiljø som vil spille på lag med deg.